Il comitato sta in truce. Dutsi sa, per il suo comitato. I dati sono in ordine di inizio. Tromsø stiller med følgende startelver. I mål nummer 45, Jonas Abrahamsen. Spill nummer 2, kaptein Henrik Hansen. Spill nummer 3, Runar Johansen. Spill nummer 21, Jørgen Johansen. Og spill nummer 10, Eitor Børvoksen. Dagens dommer kommer fra Haga etter Anders Bolli. Har med seg Brage Markus Leirdal fra Holmenbu. Ja, vi har prøvd å trykke på power 10 ganger nå. Har du satt på batteri? Ja, jeg har puttet det. Har du kommet i tidsnok, så kunne jeg gjort noe med det. Det er ikke kjøpende. Det er ikke kjøpende, ass. Kamera er det. Å, fy faen. Det er stang. Det er stang, da. Storm!
Det er ikke noe der, det er noe der.